Nå det endelig blitt desember, og kvelden mørkere enn før. Fra 1 til 24 teller vi ned, og gleder oss sammen til det som skal skje. Så bli med meg disse dagene I desember, når jeg åpner en dag I min julekalender. God morgen! Jeg våkner av pappa som står ved døra mi. Han har med seg en kopp melk og honning til meg. Jeg drikker den mens jeg fortsatt ligger I senga. Honningen lukter så godt, og jeg blir så varm og god I magen. Det litt godt å ta det sånn rolig om morgenen. Jeg har juleferie nå. Det nærmer seg skikkelig jul. Egentlig så synes jeg det har vært jul ganske lenge. Det kjennes jo sånn. Det julepynt I vinduene hos oss. Og ute det snø. Og det kalender. Det kanskje sånn at julen også den tiden vi venter og venter og venter på julaften? Jeg står opp fra sengen og går bort til bordet. Akkurat som alle andre dager ligger det en rød pakke på bordet. Den ganske flat og litt større enn et ark. Men den ganske tung. Lukt på den, sier pappa. Jeg lukter. Men I alle dager? Det lukter jo... Hva det lukter? Det honning? Spør jeg. Jeg pakker opp. Og ut av pakken ligger det noen gule plater. Det bivoksplater, sier pappa. I kveld skal vi nemlig rulle lys. Oi, det har jeg aldri gjort før. Jeg kjenner på platene og lukter på dem. De lukter så godt. Jeg vet ikke helt hvordan man ruller lys, jeg. Jeg kikker på de lysene som står på bordet. Men de lukter ikke honning, og de helt sånn glatte. Disse hvite lysene laget av stearin og på en fabrikk, sier mamma. Vi skal lage lysene våre helt selv, vi. Dagen går ganske fort. Pappa laget plass på bordet, og jeg henter bivoksplatene. Mamma kommer med noen lange snorer. Jeg lurer på hva det for noe. Dette veker. Det de vi tenner på som gjør at lyset brenner. De skal vi ha inne I lyset. Platene litt harde. Det går ikke an å rulle de nå, sier jeg. De sprekker jo. Mamma tar platene og legger dem litt foran peisen. De blir mykere når de litt varme, sier mamma. Jeg kjenner på platen etter en liten stund, og de har blitt mykere. Jeg lukter på dem en gang til. Det lukter så godt honning. Vi bærer platene bort til bordet. Aller først skjærer pappa platene til en slags avlang trekant. Han bretter en kant langs bordet. Det der veken skal ligge, sier mamma, og legger den lange hvite tråden langs kanten. Nå ruller vi. Og vi ruller. Forsiktig, forsiktig. Og vips! Et langt gult lys ligger foran oss. Kjempefint! Mamma gir meg en saks, og jeg klipper veketråden litt kortere. Vi ruller flere lys. Mamma må legge platene litt foran peisen igjen, slik at de holder seg myke. Det blir 11 lys. Vi legger dem sammen I hauger på 5 og 5, og pappa tar en sløyfe rundt lysene. Det så fint med den røde sløyfa og de gule lysene. Mamma gir meg det siste lyset, og jeg setter det I lysestaken. Vi må jo se om det virker, sier hun. Og tenne på veken. Honningvokslyset skinner mot oss, og jeg kjenner en deilig lukt av honning I rommet. Tenk at vi laget dette! Ja, sammen med biene, da. Uten dem hadde vi jo ikke hatt noe bivoks.
Kvelden kommer. Vi spiser litt kveldsmat sammen. Lyset brenner fremdeles, I det jeg kjenner at jeg begynner å bli litt trøtt. Det leggetid nå, visker pappa. Det leggetid nå, visker mamma. Natta da, mumler jeg. Jeg lukker øynene og vet at i morgen det en dag nærmere jul. Nå det endelig desember, og kvelden mørkere enn før. Fra 1 til 24 teller vi ned, og gleder oss sammen til det som skal skje.